mann, spiller mann, spiller for meg. Spiller boogie-woogie på din strengelei. Spiller, spiller, spiller til du ser det opp. Når du først får begynt, så kan du ikke holde opp. Stopp. Kampa gatt det så hardt arranger. Nei, du kampa. Hva er det han sier for noe? Han sier bare at du er kriminell og du har stjert her, jeg vet ikke jeg, og så spiller du helt jævlig, så du må bare komme deg ifra, så det er bare sånn det er. Så fint! Skål! Beklager. Vi kan da, sånn! Skål! Men du spiller! Kom ned til helvete vekk, Selv Ders! Men du spiller! Det er ikke for oss også. Skål! Skål! To be the sad man behind blue eyes. Bror, det er første gang jeg har sett noen bli kastet ut av en sigøynercamp. Nå er det ikke mulig å gå lavere ned i det norske samfunnet. For sånne som deg er det bare ett sted du kan dra nå. Jeg vet det. Kjør meg dit. Skal bli sjef. Spill med og spill med og spill for meg. Spill i boogie-woogie på din strenge leir. Spill med og spill.